Ha! Det er 1 minutt, boys, til Trailblazers Team 2. Ja, drit i hvilken laget, for jeg vet ingenting om annet enn at Ronaldo kommer. Å ja, jeg vil ha han. Jeg skal ha han. Og jeg har en del packs. Jeg har grove packs også. Og den packløkken, den kan bli jævlig bra, så lenge du bare legger inn 128 likes nå og kommenterer hvor mye jeg skal ta og risikere for å få tak i Ronaldo. Jeg skal selge Graham Hansen, kanskje? Ok, klokka er 7. La meg se hva som står på Twitteren. Harry Kane, Liao og Son. Og RIP til dem som gjør SPC-en, ass. Eller, ja, men jo. Cancelo, Kubo. Jeg later eller noe sånt, eller? 3 spillere som får Player to Mount, bare klasker dem inn i laget også. Hæ? Ok, jeg faen. Smith ser søt ut og god ut. Og søt ut. Marquinhos er grov. Yo, for et sykt lag. Harry Kane, typisk er foran. Jeg vil ikke ha han. Fordi, boys, vi starter festen med 3 player picks. 84 pluss, minimum. Yes, baby doll. Du har lagt en like-in, jeg vet det. Men har du abonnert? Vi er så nære 48 000. Det betyr at vi er 2000 unna 50 000, som jeg har så lyst til at vi klarer. Jeg har ikke troa. Men jeg er blitt frisk nå, så jeg er litt mer troa. Så please, hvis du abonnerer nå, så kan jeg være live hele neste uke. Ikke hver dag, men mye. Jeg skal åpne pakke, så jeg greit da. Første player pick. Ok, jeg skulle bare si, å fy fader, det her er dritt, men så kommer De Bruyne opp, ok? Så hvor mye har vi tjent allerede? De Bruyne er 77k bare. Ja, men ok, 91. Brått så kan jeg komme til å spille med han i nye lag mitt, jeg vet ikke brått. Jo, kanskje brått. Uansett, en De Bruyne, god start. Kom igjen! Altså, det er mye bra kort her da, så ikke lyve. Jeg følte litt Jota, hva koster Jota? 5k? Jeg følte litt Jota, dropp den blant. Ok, da tar vi ratings, Lautaro. Ja, walkout, siste. Kom igjen! Ok, det her vil jeg si er veldig døbb. 3 walkouts, men Eder, Flippens Militão, det der er ikke bra. Jo, det er dritbra! Oh my god. Ok, jeg må få meningen din. Rodrigo-kortet. Er det et kort som sier, Johans, jeg vil ta deg, jeg vil få deg. Ja, altså, er det et kort jeg burde gjøre? Dere vet også jeg spiller på, boys. Men er Rodrigo-kortet så bra at jeg og han kommer til å kline bra? Det er ikke faktisk av skills, jeg vet det. Men det der kan være grunnen til at jeg vil ha han. Kanskje en Vini. Men boys, 19 packs. Sjekk de packsa her. Tradable ultimate pack. Yes, du så riktig. Nå er det bare å åpne packsa, og hvis ikke får Ronaldo, da vet jeg ikke hva jeg gjør. Da må jeg prøve å snipe den, ass. Wow, jeg har den der også, jo. Wow. Verst at nesten alle packsene her er tradable. Å, slo på slide. Nei, fordi jeg har noen tradable fra før, tror jeg. Wow, det er bra at jeg fikk Militão, ass. Yo! Så jeg kommer til å packe noe bra. Nei. Oh my god, det her er bra. Oh my god, det her er bra. Det var en dårlig pack også, og jeg får en jævla god spiller. Det her er jævlig bra, for jeg har han tradable, så betyr at jeg kan... Åh, jeg kan selge den. Jeg tror, basert på mine trading-egenskaper, at jeg har tradet veldig mye millioner på den her. Fordi, se nå. Jeg kjøpte han for 52k, og han går for, jeg tror han faktisk går for 150k. Han går for 27k. Jeg var så trader, ikke tenk på det. Men det er også bra, det er 27k. Og Hakimi og tradable er dritbra. Så ikke, nei, det er Bruno det. Jeg har rundet 650 bob. Og tro det meg, den ble høyere, ass. Nå, boys, 5 packs igjen. Spørsmålet nå, hvor mye coins i verdi er bak ultimate pack tradable, 100k pack tradable, 85 ganger 2 tradable, 85 ganger 3 tradable, og den der untradable. Greit, vi starter med den tradable. Kom igjen, boys. Walkouts og kødd. Walkouts og kødd. Walkouts og kødd. En veldig lite kul start. Men det er greit at untradable-packen ikke sier «Hei, tjena, det går fint». For det er det her som sitter og sier til meg hva det her kan bli. Jeg vil ta dem her 2 til sist, og så kjører vi på med 100k-packen. Tradable, kom igjen, tradable! Oh, Gareth Bale, holdt jeg på å si, men det er ikke Gareth Bale det der. Det her er jo helt sykt ræv. Det der er så ræv, det. Hun så jævla god ut. Hun gjorde egentlig ikke det, eller? Fy fader, i meg menndeler eller noe sånt da. Oh, wow. Anyways, enda ikke noen walkouts i de packsa her, men nå, en ultimate pack, tradable. Gi meg noe sexy! Nei, boys, jeg ble frisk nå, men... Hva faen, det er packløkken min ikke blitt frisk nå. Oh my god, hva skal vi gjøre nå? Ja, vær så snill, redd videoen min da. Tror jeg mener, jeg holdt det som begass, men du er ikke god. Eller, du er god, men sånn, oh wow. Rimelig triste saker det her nå. Tar en liten pust ned. Starter vi med 85 ganger 2. Walkout-garanti, vær så snill. Det må det være. Det kan jo, det må jo være walkout. Det må jo være walkout! Ja! Åh, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Hjertet mitt blør. Ja, det er jo ikke det sammenhengende da. Det er jo ikke det. Men nå er jeg offisielt med i Kanté-klubb. Er du? Vær så god! 180 gardina! Du har jeg fra før. Ah, når i helsike fikk jeg deg, uten at jeg visste. Fred, Robin, hva har dere gjort? Ok, kult. Da har jeg 2 gode Kantéer. 85 ganger 3. Og jeg har 850 bob. Siste packen. 85 ganger 3. Jeg lukker øya. Åh, jeg skal åpne øya, men jeg lukker øya. Jeg vet ikke hva det her er. Nei, 13 igjen, så kan det ikke. Nei, kanskje. Ja vel! Det er dobbelt, da. Jeg fikk trippelwalkout, da. Men det er, alle suger jo! Alle suger skikkelig. Jeg tror ikke Lavelle er Javel, eller den er så jævla dyr. Ok. Du opp, og lagrer dere. Nei, jeg skal holde meg for god for det. Ok, 850K. Hva koster Ronaldo? 1,4 millioner. Price range hans er på 1,5 million. Ok, 1,1, ja. Ok. Å, fy fader. Boys, jeg har et problem nå, ass. Jeg pakket en De Bruyne. Jeg pakket en Eder Militão. Eder Militão ser så god ut. Og jeg kan ikke bare ha han i klubben min uten at jeg bruker han. Hei, Rolfe. Sorry. Hva skjer hvis jeg gjør sånn her? 6 minus. Hva skjer hvis jeg gjør sånn her? 1 minus. Ok, jeg har 850 bob. Hva kan jeg gjøre? Del Piero. Skal jeg kjøpe Del Piero? Torres. Vil jeg kanskje gjøre iallfall Liao og SPC-en? Du får si det til meg i kommentarfeltet, ass. Jeg råd til Diego og Olflan, da, men jeg får lanhår nå, ass. Ja, begynner å komme seg, men. Dere må kommentere hva jeg kan gjøre på det laget her. Jeg tror kanskje det er på tide å selge Gramas. Det vi gjør akkurat nå. Jeg er 10-1 i Weekend League. Jeg skal få 12 seire. Da har jeg fått rewards. Før jeg på 14, kanskje. 4 seire på 9 kamper, så jeg klarer. Jeg spiller helt sykt for tiden. Får nye rewards igjen. Det liker jeg jo tanken av. Boys, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med laget mitt, ass. Motstanderen på 10-1. Og nå, what the fuck, scheisse, nei, Messi. Ja, Magen står fortsatt, greit. Jeg går full focus-mode nå, boys. Jeg setter på podsa, full focus-mode. Prøver å få hamstra en 14 seire, fort som fy. Kom! Fy faen, så klent. Boys, jeg frykter faktisk han fyren her, ass. Han så god ut, han virket god. Bra lag. Bedre lag enn meg, tror jeg, faktisk. Low-key. Men boys name er helt syk, ass. Woo! Kom igjen da, Magnan. Abradda. Og da har vi Liao. Jalle, du har balla, ass. Fy fader. Jeg har jo en nisse da, på som å spise. Hæ? Vent da. Hæ? Men gjorde Liaoen der som Breroflik? I så fall, det må jeg sjekke etterpå. For som Breroflik er et 5-star skill move. Jeg har jo en nisse! Nå må jeg få... Nå har det gått 20 min, boys, og jeg har enda ikke fått byttet et Vialli. Vialli, få deg ut! That's what we do it! Ok, han her er god, men jeg spiller bra. Okay, let's go. Han er stresset, mann. Bare klemme ut klemmetiden. Nei! Nei! Kom an, jeg trykker ikke på noe, mann! Hæ? Hold en L2? Ok. Rødt kort også, ja. Godt, jeg har forlaget Eder Militão nå, da. Men, ok. Sjukt, ass. Ok, nå sliter jeg, ass. Jævla at jeg fikk det røde kortet, ass. Faen, ass. Åh, jeg mistet hodet, ass. At jeg fikk det røde kortet, ass. Irriterer meg så jævlig! Hva fikk jeg det for? Hold L2, mann. Altså, han altså dobbelt straff også. Ok, får åpenløs reset til seg, og vi møter et jævelensk bra lag. Vet du hva, jeg bytter inn De Bruyne for Viala senden for, så her er Liao og Hansen på topp. Og grunnen til at jeg bruker De Bruyne er jo fordi dødball. Kom an! Hva spiller med Boniface, mann? Åh, dæven altså. Åh, fy fader, jeg er heldig. Åh, nedtur. Takk, Magnan. Takk, Magnan. Det her skal være scoring. Åh, det irriterer meg fortsatt det røde kortet i forrige kampen, ass. Men vi er 12 seier nå. Det som er alltid målet mitt. Ok, jeg må sjekke ut en ting. Og det er Rafael Leao. Jeg må sjekke en ting her nå. Du, Rafael Leao. 4-star. Hvordan klarte han å gjøre... Hvordan klarte han der da å gjøre som Breroflik? Han er jo veldig god da. Men jeg vet ikke om jeg har vært å gjøre nå. Stabeklogo. Åh, den tråker på topp da. Ouch. My fucking guy! Stabøk represent, ass! Faen, folk vil bære meg fine. Det mangler bare 1 seier til, så er jeg faktisk ferdig. Ok, Magnan. Nå rente Tomorrow Rude Beast. Ok. Da har vi Liao igjen da, for å se hvor god han er. Åh, det er sjukt at jeg ikke scorer der, ass. Yes, deilig straffe, come on. Jeg har truffet på alle straffene til nå i helga. Åh, faen da! Åh, herregud. Jeg skjønner meg ikke på straffer, ass. What the f... Ok, du har slappet sko, ja. Typisk at det skjedde rett etter å bo på straffen, da. Faen! Hæ? Hæ? Hva? Dommerne er jo helt kjært skakk, da. Faen, jeg taper ikke på den som heter Per. Ok, ja, du har såpass, ja. Ok, er han så broken? Han er ikke det god noen ganger. Han er bare interessert i konter, liksom. Herregud. Kom an! Bare fortsett sånn der. Kvelden ut. Sjukt i hodet. Faen, altså, man kom igjen, så ræva jeg er! Hæ? Nå blåser du! Nå blåser du, din jævla drittdommer! Hva? Jeg gidder ikke, ass. Jeg skal bare ha 14. Ah, boys. Jeg skal bare ha en til nå. En til, og så bare jeg ble ferdig med den greien her. Jeg begynner med lei laget mitt, ass. Ok, du har kua pause, du da. Ikke rykke på meg nå, din søte, deilige, kule, Madda Flippens vakre, fine individ. Du er stygg som f***. Ok, tar steg. Å, herregud, femmer bak, ja. Eller, jeg ser en liten Rolfo der, da. 200 rike fyr. Vi alle, hva faen, din dritt! Men det er bra, det. Åh, ciao. Graham! Graham! Nå blir jeg ferdig med det her nå. Ja, kom igjen, blir ferdig nå. Kom igjen! Jit! Jit! Ja! Klass, ass. Nå skal jeg være litt snill og søt her. Vær så god. Boys, det blir endringer på laget mitt, men nå er det mer endringer som kan skje, basert på disse rewardsene her, akkurat her og nå. Vi har tjent så mye på det vi har pakket frem til nå, men nå kan vi få øke den summen der til enda mer. Sorry, William, for at du må regne ut det her. Jeg elsker deg. Nei, vi får 3 player picks. Vi får 85 ganger 3. 100k pack, ultimate pack. Og så får vi vel også cash her også, gjør vi ikke det? Ja, 50k. Det er cool det. Jeg tar det. Så her, i stad fikk vi fader meg Eder Militão og De Bruyne her. Får vi se nå da, i midten. Første. Kom igjen! Åh, herregud, det er så dyrt. Det er på tide å SPC, så vi tar Magul. Nei, vi kan ikke det. Jeg tar masse ned. Orker ikke. Sorry, Fredrik. Ok, Sané. Venstre. Trailblazer. Ok, mer folder. Jeg tar det. Gi meg noe bra! Ok, der er jeg ganske god, tror jeg. 30k. Ok, men jeg tar Obestorf, fordi at det blir SPC-er som kommer til å skje nå. Og du må kommentere ned i kommentarfeltet hvilke av SPC-ene jeg skal gjøre. Blir det en Flippens Liao på meg? Blir det en Rodrigo på meg? Dere må være helt ærlige hva dere tror, faktisk, boys. Jeg tror heller Rodrigo passer med en Liao, og like om Liao drepte meg. Anyways, 100k pack, tradable. Trailblazer, kom igjen. Brasil, Neymar. Å, fy fader. Å, fy fader. Ok, greit da. Chilleren. Nei, det er ikke chilleren. I hvert fall rundet 900 bob, og det kommer veldig godt med. Ultimate pack. Trailblazer! Musiala igjen, eller? Ikke udra Magul, ikke Magul. Musiala da, i hvert fall. Kom igjen da. Yes! At det er dobbelt også. Tonale! Musiala i hvert fall 25k. What? Lager i hvert fall der per jeg. Hadde mer fodder. Din tosk. Nei, du er ganske god. 24k. Hvor mye har vi tjent egentlig? Vi hadde 600k, 300k. Ok, men nå kan jeg tjene mye mer. Kom igjen. Please! Ok, jeg er kanskje litt frisk. Men packlocken min er ikke litt frisk. Vi er live igjen fra og med i morgen av. Abonner, legg en like. Og William, lykke til med å redigere det her.